Amazing Horseback Productions! Jeg visste det! Skal jeg gøte han? Du fuck off, du pulte tippen min! Du skjønte bare, ok? Nei, nei, fuck deg! Thank you.
Faen. Nice! Sorry. Visste det? Ja. Jeg visste det! Dude, hva skjedde? Knappveggen med my incredible Hulk hands. Nice! Awesome. Are you gonna turn green soon? Der gikk du hull i veggen. You don't have purple pants on though. Purple shorts. I have purple underwear on. Oh. It's not purple, it's red. Alright, let's do it again. Do it again. Cut. Yeah. Det beste taket ble spolert på grunn av snakking i bakgrunnen. Ja, drittgøy. Kjempeflott. Var det dere? Nei. Hva var det da? Morten og en kompis skal ha litt dritt, så kan jeg ha det. Alright, we can do this. We can do this? Yes. Klar igjen? Vil du løpe da? Bare ikke snakk, ok? Hallo, vet du hvor sokken er? Vet du hvor sokken? Hallo, det som vi passer på. The last sock. Where is it? Don't. Where is the sock? Ah, han skal bare skru alarmen. Don't speak. No, just what you think. So please stop explaining. Don't tell me cause it hurts. Down, right, klar igjen da. Let's do this again. Action! That's a keeper! Yeah! The keeper, Tony, hva sier du? Jeg sier det går greit. Ikke alle som er like entusiastiske. Ikke alle som har like store roller i filmen. Nei, jeg var en lydøy i bakgrunnen. You're the sound effects guy. Aww. Right. And that's a wrap. I think it's good night, Philadelphia! It's totally awesome.